God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Mikkelsen. Mitt navn er Nordavind, og i dag så er vi tilbake med en ny episode av Hakkebakkeskogen. Det er ufattelig, ufattelig godt å se deg igjen og ha deg tilbake. Forresten, hvis du ikke visste om det her fra før av, så er nå Hakkebakkeskogen. Den er åpnet, IP-en er mc.skylands.no, og så velger du survival. Enkelt og greit. Men vi kan rett og slett ta og så hoppe rett inn i in-game her, og her er vi inn på Hakkebakkeskogen. Huset er så å si nå ferdig. Det jeg hadde kommet frem til, altså satt og vurdere litt på hva egentlig jeg skulle ta og gjøre det huset her. Men huset her skal da være tilegnet for når jeg da livestreamer på Hakkebakkeskogen på enten Twitch eller YouTube. Så derfor skal jeg ta og lage litt sånn livestream-icon her. Hvem som har suttet en kokt midten her, mutten, det har jeg ingen anelse på hvem som har gjort. Men det angår ikke meg. Litt rann inn i huset, her har vi noen carpets, vi har innredet litt rann, og her på toppen så har vi en liten vegg med Hall of Fame livestream, hvor dere ser kan muligens komme opp på den tavla der. Så, men en ting som dere sikkert har skjedd også, er at jeg har begynt å lagt opp en liten sånn line her, skulle du si. Jeg har lagt opp en liten foundation her. Her skal da komme opp et nytt hus, der tenker jeg skal da være hovedhuset, siden her blir da på en måte på midt av i sirkelen her. Og så hadde jeg også en livestream for noen dager siden hvor jeg da tok også laget den brua her og det veien. Det tok cirka 1,5 time. Utrolig fett. Og så skal jeg også lage en vei ut dit. Så det er en god del ting vi skal ta og gjøre i dag. Oi, skjedd der. En avgående som man har fått utenfor også. Det er ikke bra. Det må vi ta og fikse på med en eneste gang. Jeg tenker da å starte på huset her i episoden her. Ikke gjør det ferdig, men bare starte litt på det. Bare starte med å bygge liksom grunnmuren og hele pakka. Skjønner meg riktig, så har jeg ikke nok, eller så veldig mye cobblestone. Jo da, jeg hadde en god del faktisk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vi trenger også en god del coal. Vi har block of coal her, og så 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Oi, det var fair way. Det er ikke noe å si enkla, men det går fint. Kanskje vi skal ta og lage en supersmelter også. Det må jeg i hvert fall ta og skrive opp. Skal vi se, 1, 2, 3, 4, 1, 3, 4, enkelt og greit, for da gjør jeg bare sånn her, og så smelter cirka en stack med cobblestone til meg. Så da får vi gjort det utrolig raskt, utrolig fort, noe som er knallbra. Plasser resten av dem her dit, og så mat skal inn, hvor skal mat han egentlig, mat er her, ikke da? Her er, nei det er heller ikke, sør nå, hvor er maten han da? Poison potato vil jeg ikke, kanskje det her, kanskje? Her er mat for død, ok, nydelig. Og så har jeg en god del dark oak wood som er der. Ok, men jeg trenger jo mer wood. Først og fremst gjør jeg. Jeg har satt noen saplings der, men jeg orker ikke å vinne på det. Så derfor skal jeg ta og dra til en spruce wood biome. Skal vi se her nå. Her er også noen kaktuser som jeg bare skal ta og harveste. Siden at jeg trenger også mer clay etter hvert. Og jeg har satt en home på en mesa biome. Vi skal ta og dra litt etterpå, tenker jeg. Men først så skal vi ta og dra til spruce wood biome greieren. Og så skal vi ta og finne... Ta og hente det. Skal vi se om du klarer å hoppe over? Det gjør du. Oi, oi. Kjempebra. Så da tar vi med oss Esle, og så tar vi og drar på eventyr. Så det som jeg gjorde da, det var at jeg satt fra meg Esle tilbake i basen min. Så den er nå trygt bevart der. Så det er kjempebra. Og så dro jeg da alene på eventyr til å da finne et sprucewood biome. Eller da et snow biome. Eller hva enn man kaller det her. Hvor du i alle fall finner den sprucewooden her. Så skal jeg ta og hugge ned en god del trær herfra. Men det er jo så heldig at jeg faktisk fant en village her også. Med masse greier som for eksempel gullrøtter, som jeg selvfølgelig trenger. I need carrots. Og så det vete her også. Det er jo kjempebra. Det er jo ikke akkurat noe jeg trenger da, men det er greit å ta med. Beetroot har jeg masse av. Her kan jeg bare ta med en gang. Og er det noe mer her som er planta? Nei. Da kan jeg være en liten sånn griefer og bare ødelegge her nå. Og så kan jeg plassere tilbake noen carrots, så jeg har nok selv. Kjempebra. Skal vi se om det er noen andre ting. Er det noen andre spennende greier som lusketurske her oppe, vet du. Det gjør det, selvfølgelig. Her har vi det vi ser, vet du. Oi, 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 oi. Dette var spennende. Og så har vi villager. Cleric. Det er ikke den jeg skal finne. Jeg må finne den som har sendt meg et kompass. For da kan vi finne en mansion. For det er i en ny oppdeling her. Ok, hva du selger meg? Du selger meg. Oi, sånn. Kjenner deg ut, kompis. Selger meg noe. Selger meg noe. Selger meg noe. Du vil ikke selge meg noe. Ok, så jeg har det på feelingen at vi ikke har nok. Selv om jeg på en måte føler at vi kanskje har nok. Men jeg er ganske sikker på at vi ikke har nok. Vi har to og start nesten tre stacks. Det vil jeg egentlig si er helt greit. Skal vi se her nå, selvfølgelig.
Vi er så langt unna, vi er kjempelangt unna. Jeg bare skriver slash random TP, og så kommer jeg en random plass. Kanskje vi kommer og finner et vanntempel. I en random plass, det har vært i alle fall utrolig nice. Men det gjør vi i alle fall ikke, i alle fall ikke på skjønken her. Så det har ikke smeltet, alt har ikke smeltet opp da, for å se det sånn her. Det er bare litt randje som er igjen. Eller det er bare litt randje som er smeltet. Så vi får tatt ut det, sånn som det her. Og så er vi egentlig ganske good to go. Så har vi laget litt stone bricks. Og så tar vi et spruce wood, og så skal vi lage det som da skal være her. Så da skal vi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så skal vi da ta oss og lage den her foundation, eller hva tingene jeg kaller det. Jeg vet ikke hva jeg kaller det, men i hvert fall lage litt lille basen av det. Så en av tingene som er litt skivt her nå da, er jo det at alle kistene våre er jo selvfølgelig på den ene blokken der, og den skal vi opp. Så det vil si at vi må ta vekk halvparten av det her. Og det er jeg ikke giret på i det hele tatt, for å si mildt. Men en positiv ting nå, det var at vi ble faktisk akkurat ferdig med den her nå. Det eneste som mangler er det bare en lille søyla som gjenstår der. Ellers så må vi ta og få den en ut. Det jeg heller kan ta og gjøre da, det er at jeg kan ta og gjøre den mye mer stilere. Men nå må jeg ha litt mer mat. Skal vi se, så bare tar jeg og fyller inn enkelt og greit det som nå skal være den her. Og så skal jeg ta og fortsette på huset her litt i off-cam. Jeg skal ta en liten livestream. Og så kommer jeg til å komme en ganske godt stykke til neste episode. Så det er bare å se frem til neste episode. Det kommer til å bli bra. Her skal vi se, her har vi gull, her har vi kull. Og der ble det da gjort. Da tok jeg bort den foundation som jeg har hatt her siden episode 1. Den dagen her hadde jeg ikke lyst skulle komme, men selvfølgelig kom igjen. Det måtte selvfølgelig skje. Måtten, og så må jeg sikkert da flytte en god del ting her etter hvert også. Veldig trist å se at alt sammen drar, altså. Hvorfor tar brewingstaden mitt? Glitcha eller noe sånt, eller? Ja, det glitcha. Skal vi se, der var det da, vet du. Ok, dere har mistet det. Det har vært katastrofen hvis jeg mistet det. Det har ikke vært kult i alle fall. Men i alle fall tilbake til det her, så ønsker jeg å gjøre det sånn som det her. Ikke ha det to ut i jungelen her nå. Eller ikke på liksom... Jeg ønsker ikke å ha akkurat det samme. Jeg skal ha samme stil på det, men ikke samme byggemåte. Hvis da det gir mening. Så jeg gjør det sånn her. Det er også for at jeg kan ta og gjøre det. Det er at jeg trenger ikke akkurat å gjøre det sånn som det her, men at jeg heller tar og gjør det sånn som det der. Sånn. Og så har jeg en trap for her nå. Skal vi se, sånn, det var det som var riktig. Nei, ikke da, det var ikke riktig. Vi må ha den igjen lenger opp. Så går vi over sånn som det her. Plasterer ned crafting table her nå, og så lager jeg en god del slabs. For på toppen her, så tenker jeg at jeg skal ha det sånn som det her. Ha en bitteliten overhang, så jeg får en god del fine detaljer på det. Skal vi se, nå skal vi komme til da designet her nå. På hvordan det skal være. Akkurat det her. Så tenker jeg at det går det ganske simpelt med at jeg gjør det akkurat sånn her. Sånn. Der. Der. Og der. Og så skal jeg se, nå ringer jeg på telefonen min også. Nå må jeg ta telefonen. Hallo. Når du flyttet til Oslo alene, vet du, så lurer familien på hvordan det går selvfølgelig. Jeg kan ikke droppe med å ta oss telefonen som bare. Men, tilbake. Oh shit, det var en kaktus. Tilbake til bygginga. Så vi setter opp dere her nå. Sånn, enkelt og greit. Server restarter om ett minutt. Ok, ja, men da kan vi ta avslutte etter det også da. Kan vi ta også gjøre. Så, hvordan det blir, her skal vi ha dark web code. Hvor har vi dark web code? Det har vi ikke. Dette rekker vi i alle fall ikke å gjøre. Før vi da eventuelt blir ferdig. Men jo, her er vi nå, vet du. Så da vi gjør sånn, der, og så har vi button der, trapdoor der. Enkelt og greit. Det er sånn til å bli fantastisk. Jeg gleder meg i alle fall masse til å fullføre og da bli ferdig med det her. Vi får også inn litt rene vinduer som er stilige, for vi har ingen vinduer på huset der. Vi har bare liksom... litt sånn bagger innenfor der da. Har vi. Men det er jo greit da. Det er jo greit å få tatt og gjort da. Så forresten oppå her også, så kan vi ta og gjøre sånn som det her. Og så kan det være at det blir enda mer fetere. Ja, det ser litt mer kulere ut. Det gjør det. Så absolutt. Det passer godt inn i alle fall i den stilen da. Jeg har sett der da. Halla, Avalskar. Jeg har samme skin som meg også. Woo! Du har hatt det på da, ikke jeg? Hatt det synes jeg er så fett å ha på skinnet. Men det er fett da. Halla, spiller da. Velkommen til Skylands, jeg bare. Men jeg kan ta vise dere, det dere gjør når dere kommer på ms.skylands, da når dere kommer inn her, her er Skylands. Her er det Smash PvP, som er nesten som Free for All. Det kommer ut Kreativ, det kommer ut Bedwars, det kommer også ut Skywars.
utrolig fett. Og det du gjør for å komme inn på hakkebakkeskogen er å klikke på survival. Denne skal det egentlig stå hakkebakkeskogen, men det skal koderen fikse. Så det må jeg bare si fra noen. Men det er så da gjør vi bare det her med designet ferdig. Oi, skal vi se, der er jo enda med kaktusa. Jeg hater kaktusa, altså bygg der. Så med den måten, jeg må bare ta og gjøre ferdig den første veggen her nå. Bare, jeg må rett og slett bare ta og gjøre det. Det er, jeg bare føler at det er bare en stor need for meg akkurat nå. Bare å gjøre ferdig, bare for å vise dere. Enkelt litt. Sånn, der, da har vi det. Hvor har vi glass? That is the big question, where do we have the glass? We don't have the glass here, are you seriously? Har vi glass? Glass. Der er vi glass. 21 stykker. Men det var akkurat de her glassene jeg har lyst på da. Har vi denne glass? Der er vi glassene. Kjempebra. Jeg skal selvfølgelig ha glassene i annen farge. Jeg ønsker ikke å ha dem i fargen her. Men det blir bare å vise deg litt på hvordan det der blir nå. Så det blir sånn. Tilbake, hoppe inn hit. Her skal vi da ta litt stein. Som er steinbra. Og plassere oppi dit. Oi, skal vi se, der mangler vi noen. Og da vet du, superdupert, mega fantastisk. Da ble vi ferdig med i alle fall den første veggen, så da får jeg i alle fall vise dere på hvordan det skal da ta oss å være. Og det skal da være i samsvar med den stilen her. Så sånn blir i alle fall veggen. Og spør du meg, synes jeg det er råstilig. Skal vi se, der mangler vi en, men det går helt fint. Den tar vi etter hvert. Så jeg må ta og si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her. Hvis du likte den, så gjerne å legge en tommel opp, gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet. Og så får du ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det. Så får du ta og følge meg på Facebook, da, du får ta og følge meg på Instagram, du får ta og legge meg til på Snapchat. Du finner link til beskrivelsen som tar deg dit på 2 sekunder. Så ellers, så snakkes vi i morgen med en ny video. Så får du ha en fin dag videre, ok? Ha bra.